Tell me all the stories from when we were young, and how we danced all night. We were always dreaming we'd follow the lights, back when they were so bright. Show me all the sunsets we lost in the west, when we were beautiful. Tell me all the mornings we swam in the lake, were unforgettable. I remember waiting for you by the train. I remember losing my mind. I was so young when we met. I was so fool. Darling, I'm still foolish and I can't forget. I was a fool, was a fool. Thought you were cruel when you left. I was a fool. Darling, now the memories are all I have left. I was a fool, was a fool. Uansett hvor kult det er å være alene på scenen, så er det sånn at denne låten her, den var egentlig skrevet som duett. Og selv om hun ikke er fra Kristiansand, så har jeg fått lov til å invitere en veldig god venninne med. Så ta vel imot Alexandra Rotan! Stay, I need your clothes. You
can go back when the sun rises again. Just stay tonight, just stay. See my spirit, go stay in the night. The vibe in my chain, they took away my life. The call is nothing, my name is nothing. Come see me, please see me. Mine damer og herrer, da kveldens byfest, eller dagens byfest over, og så må vi takke Sparebanken Sør, Sparekildesbanken, Søgne og Greifstad Sparebank, Agder Fylkeskommune, Kvadraturforeningen og Kristiansand kommune for at de har bidratt til å gjøre denne dagen mulig. Så må vi huske, alle sammen, å bli flinkere til å benytte oss av kulturlivet her i denne byen, og det det vi har prøvd på her i kveld. Bjørn Ole? Rett og slett, tusen takk alle sammen. En minnerik opplevelse for oss, og ikke minst forhåpentligvis for dere. Tusen takk. Og tusen takk til dere publikum. Tusen takk til dere publikum. Uten dere så blir alle publikums opplevelser kjedelig. Ta godt vel, ta vare på hverandre og vel hjem. Tusen takk for oss. Ha det bra.